enn et halvt århundre i skogen, skulle man kanskje tro at vi kjenner naturen. At vi forstår nøyaktig hvordan den fungerer. At vi har overvunnet alle tenkbare oppgaver og hindringer. Og ja, vi ville gjerne kunne si at det er tilfellet. Men det er det egentlig ikke. Vi kan aldri påstå at vi kjenner naturen, eller at vi kan overvinne den. Det vi har lært opp gjennom årene, er i stedet å behandle naturen med respekt, og å være forberedt på å utfordre det umulige. Hjertet viser vei til de steder hvor de aller tøffeste utfordringene finnes. Der ute i villmarken. Og det er virkelig ingen andre steder på jorden vi heller vil være.